Så hvis vi skal ha noen bilder å bytte mellom, så må vi jo ha dem liggende på datamaskinen først. Altså, du kan trykke Choose File der, og så kan du velge bilder som du skal vise. Men jeg skal bare søke opp noen bilder på internett. Vi skal ha for eksempel Frog. Så hvis vi går på Image der, så bør du gå på Tools der, eller Verktøy, og så velge Usage Rights, og så Creative Commons. Du har bilder du har lov å bruke. Og så bør du også gå på Size og ta Medium der, sånn at det ikke blir så fryktelig store bilder. Så her har vi en liten frosk. Du ser størrelsen der i Google Bildevisning. Så tar jeg bare og lager sånn. Og det skal jeg putte i... Skal vi se, jeg må lete litt her, videoer, og så programmering 2021, Tankable X, opptak og bør bildevisning der. Legger jeg den, og så kan jeg endre navn på den. Det er vanskelig å få endret størrelsen på skjermen her, men jeg lar den bare hete Frog ditt og datt. Så. Det er liksom bilde nummer 1 for meg da, og så kan jeg ta en som dyr, Wolf. Kan ta den, og lagre den da. Det er bare last ned, så da står det GIF, jeg håper den vil virke. Ulv, hva kaller den for? En til, gaupe. Bør finne et bilde som ikke er for stort. Og det er greit. Lagre bildet sånn, og så gaupe. Det står links, men jeg kaller bare for gruppe. Så jeg har da tre bilder der. Så kan jeg bytte tilbake til Thunkable der jeg var. Og så kan jeg gå på Choose File. Og så må du se at jeg kommer til den mappen der, og så tar vi den frågen. Tar det litt av stund før den kommer opp da, men den vil dukke opp her. Du ser at det står fråg ditt natten, og så kan vi ta neste. Den var jo WebP, så det ikke sikkert at den vil vises. B, grei, det en JPG. Ulv, JFIF. Så kan vi sjekke om de bildene virker ved å trykke her, på det bildet. Så kan vi gå på Picture her, og se om de virker ved å trykke der, og se om de vises. Da ser du at den vises, og den vises, og den vises. Så det funker. Så sånn kan du laste ned bilder og få dem vist i image-komponenten der inne i Thunkable. Så du må først ta dem i mappa på maskinen, og så må du laste dem opp til Thunkable. Så vi håper at du får det til.